Viene pezzo.
Vi ser, vi trenger to halvtryggere på sju. Hver med rad og staber. Da kan dere komme opp i innsamling der. Oppsamling der. Thank you.
Sean Puppy, Anton Justin. Please welcome Paul Lawless from Ireland. Da får vi først inn den som vant gruppe 1. Vær så god. Så har vi vinneren av gruppe 2, Henrik Oppveiler. Vinner av gruppe 3, en Karen Perry. En standardlaks, gruppe 4. Vinner av gruppe 5. Så har vi vinner av gruppe 7, Stadion. Vinner av gruppe 8, en flatt kortet retriever. Fra gruppe 9, en Boston Terrier. Fra gruppe 10, en Whippet. Thank you.
på alle sammen, så kommer vi til å se alle sammen en runde. Vi skulle gjerne ha tatt det ut i oppsamling, men der skjer det full, så vi tar det direkte I den store ringen. Og se på dere mens dere står stilt opp på hunden. Da får vi en siste runde, hele runde med alle sammen. Så får vi på alle sammen rundt store ringen se alle hundene som med I Best of Show Puppy. Så gi dem en skikkelig applaus når de kommer ut der. Det utrolig flink I gang. Følg med alle sammen. Hei, okay. Lykke til alle sammen. Det Lørdagens beste show for finalen. Det en norsk duo!